Oh, let's go. Seriously? Du har ikke sett min dreven, da? Ja, om det suger det, da. Jeg fikk lemme stikk. Jeg fikk drept den, så var ulten min på cooldown. Nice, good shit. Det er... Ooh, Alex, just come Baron, come Baron, come Baron, come Baron. Oh. I'll smite up.